så kommer start. De kommer igjen og igjen. De bølger fram. Det er kaptein Klepp til Frank Strandli. Så setter Seland fart ute på høyre kanten. Fenomenal passning fra Strandli. Seland går mot dødlinja, så kommer vel innlegget. Veien helt bakke til Mykland. Genialt! Han rir til Håberg på motsatt. Og Håberg ser seg litt rundt. Vender bort 1, 2, 3, og så skyter han. Nei, han finter til Klepp til 2-2. Nummer WC50. Ta kontakt med Nygårds Auto i Elvegata 2 straks og få deg en ny bil.
Så var det en kontrabeskjed til deg som kjører rundt i den skraphaugen av en bil med registreringsnummer WC55. Sett fra deg rusthaugen og ta kontakt med heimen, da deres kone allereie har kjøpt kvalitetsbil hos Nygaards Auto. Fotballfølger, far min, han er spingalen av fotballfølger, og han sitter
der og tror at han er blitt råd for Milla og mor. Vi har reist vekk fra banket helt Milla, for barnen han satt jo der med fotbakken. Jeg ligger nå like nord for Gampesletta i kamuflasjeteltet mitt som jeg har slått opp her i supermarkedet. Og jeg leter etter priorkalkun som trives godt her i området. Faktisk aller best i frysedisken. Ja, se det, her har vi den faktisk. Priorkalkun ligger her og godgjør seg sammen med høns, sammen med kylling, kyllingvinger, kalkunlår. Hyggelige overraskelsene får du fra Prio. Hun var i sommer her i Kristiansand, mens Geir og meg var ut med båden. Hun drev og sparket til i badeball, og jeg synes selv hun virket hoven. Men jeg skru opp så du tar dreggen ned, og ville svømme siste biten. Og jeg stod på, og det ble mer og mer, og han har angret på det siden. Maria, du utrolig når du smiler. Maria, du den beste last du dealer. Vær så god, jeg vikarierer for sentralborddamen. Ja, det var meg som lurte på et hus. Du lurte på et hus, og nå har du kanskje bestemt deg. Ja vel. Det er greit, da sender vi over huset med en gang.
Helt fra tidenes morgen har Helvig Hus levert kvalitetshus tilpasset kjøpers behov og ønsker. Helvig Hus er eldst i sitt slag på Sørlandet, og husk, vi garanterer rask levering. Det var et stykke hus fra Helvig Hus, vær så god! Ja, det var jo ikke akkurat vi som skulle ha det, det var datteren min, det var ikke her det skal være. Min datter skal vi ha den helt annet. Jeg har sett en haug med fotball, både i Roma og Madrid. Det er jo der de beste kampene skal være. Hvis jeg tar en tur på stadion her hjemme i Kristiansand, blir millionærene der nede ikke svære. De vil aldri bli en Toto, en Mathisen eller Knepp. Nei, de kan jo ikke engang dialekten. Det er klart at det er viktig å brøle søren høy når en ikke treffer ballen på direkten. Aller helst vil vi ha trener som er kjent med konfeksjon. Det er jo han som skal få drakta til å sitte, sånn at passninga blir skreddersydd og ballen går i mål. For hvis buksa blir for trang, vil ingen gidde. Våre gutter er de beste, men rettferdig som de er, lar de gjerne andre lag få lov å vinne. Stygt å slå de minste, et bud som de har lært, og det bør alle sammen legge seg på minne. Og puss og båden ned i Bertes, det er trening god som bunn. Når sommeren er på topp i divisjonen, her på Sørlandet så vet vi at fotball er ikke alt. For det sa vår kjære prest til konfirmasjonen. Jeg vil ikke nevne navnet på det laget tenker på, for som guttene er også er beskjeden. Samtalen er over på ettermiddagstid, og er du der kan du ta del i gleden. Det er hvite varer som du trenger, da trenger du ikke å lete lenger. Du finner utvalg og sparer penger. Hva hender? På Rolfs Elektro. På Rolfs Elektro handler stadig flere. Fyr og frys og kjøleskap med mere. Det koster ingenting å få parkere. Hva hender? På Rolfs Elektro. Ja, de gutta som fumler i NM, som spiller som krøkker og alltid blir kjent igjen. Med fire baklengs og en på trynet og finalen på Ullevål for lengst tatt av syne. Med start i køppen er det slutt før det begynner. Du kan høre dem stønne og pese og grynte. Det hjelper så lite når de ikke kan score. De har sagmugg i huet og pudding i låret. Nei, gi meg litt vipp eller strømmen om oss. De gutta kan vinne, for de gutta kan slåss. For start i køppen er som svensker i VM. Full rulle med null og se resten på TV-en. Men bare vent og se. Forstand skal være med en vakker dag på Ullevål. Da skal vi tørke bort det flere
kommet ærlig fort. Da det vi som roper mål. Nei, vet du hva, de jo helt ute å kjøre med en mygg til å score og en klepp til å føre. De har makrell i blikket og tern i tanga og skudda fra sør når i beste fall stanga. Så hvem som helst kan slå start uten keeper, den jobben kan trykke i sin tredje rang sweeper. Nei, cupspill og start en sorgens epistel. Når du spiller som værst, går han skista i fistel. Han kommer jo øst fram, men hva hjelper vel det med et lag som selv Vindbjart kan tvinge i kne? Nei, start som reker og krabber og sånn. Dem trives og liker seg best ned på bånden. Men bare vent og se. For start skal være med en vakker dag på Ullevål. Da skal vi tørke bort det flere derlig fort. Da det vi som roper mål. Og tenk deg nå det om de gikk bort og vant. Da måtte vel Klepp sende bud etter tanta. Lagorine på kvisten for å spille på flanken. Og når regnet med beinet får tilslag med planken, kan vel Terje i Vigen ro en seier i land. Slik at cupvinner blir Kristiansand. Det kunne vel gå om han svensken fikk dømme. Han flinke i VM som siden fikk rømme. Og han viste ut alle, ja bortsett fra start. Da kunne det holde om en holde hardt. Nei, Sørlandet duger til båtliv og bøll. La fotballen ligge, det blir bare krøll. Men bare vent og se. For start kan mer enn det. Den som ler sist ler alltid best. Vi skal nok være med når gutta nøsler til og alle andre går et vest. Men bare vent og se. For start kan mer enn det. Den som ler sist ler alltid best. Vi skal nok være med når gutta nøsler til og alle andre går. Fuck it! Thank you.
Det er en deilig dag her på stadion, og ingen ville vel si vi tok munnen for full om vi utropte dette til årets fotballbegivenhet. Værgudene har kastet sin velsignelse over dagen, solen skinner fra en skyfri himmel, og flaggene veier i vinden. Målene veier i vinden, ja, selv tribunene veier i vinden. Benkradene er fylt til trengsel av glade patrioter, beredt på å heie hjemmelaget frem til triumf med muntre tilrop og kløktige kommentarer. Her har vi også en liten gruppe tilreisende som vil gjøre sitt for å støtte bortelaget. Og hvilken forbrødring er ikke idretten i stand til å skape? De respektive tilhengere klapper hverandre vennskapelig på ryggen, i maven, ja endog i ansiktet, med en kameratslig neve. Brusflaskene blir broderlig sendt rundt og om nødvendig kastet. Så kommer de staute motstandere ut på det grønne gressteppet, hjemmelaget i røde trøyer og hvite, nei, rosa. Der går jammen hjemmelaget tilbake til garderoben for å ta på seg buksene. Bortelaget stiller i lyst blått med tomatrøde flekker. Ja, det er faktisk ekte tomater, rundhåndet skjenket av et feststemt publikum. Og her har vi dagens myndige dommertrio som nok vil vite å sette seg i respekt. Hoveddommeren er ikke skåren for fløyten. Se, der gir han rødt kort til pølsemannen, og det før kampen er i gang. Så er begge lag på matten, og dommeren kaller lagkapteinene til seg. Nå skal der velges banehalvdel, og dommeren kaster en mynt opp i det vakre været. Etter en kort diskusjon om den siden av mynten som har bildet av hans majestet er mynt eller kron, får bortelaget velge. Dommeren blåser inn sin fløyte, og spillet er i gang. Bortelaget går like i angrep, og rett utenfor 16-meteren oppstår det en situasjon som kunne vært farlig hadde det ikke vært for at man har glemt ballen. Der kommer den, og vi er atter i gang. Bortelagets venstreving faller så lang han er og vil ha frispark. Hjemmelaget påstår at han filmer, og ganske riktig. Slikt hører ikke hjemme på en fotballarena. Han må legge sitt kamera på sidelinjen. Så bølger spillet frem og tilbake. Farlige målsjanser skapes, og publikum stemmer i mang til tura. Med ett løper hjemmelagets sentraf gjennom på en passning. Men heisan, er det vinket for offside? Å nei da, sier linjedommer. Han vinket til sin mor på tribunen. Da er ikke fritt for at det stikker en liten rakker i sentrafen som tar ballen mellom tennene. Men hva er dette? Dommeren tar frem det røde kortet og utviser ham for munnbruk. Publikum vil også være med på moroen og stormer banen. Da sier dommeren at dette får være nok i denne omgang, sender publikum i garderoben og lagene opp på tribunen, før han tar med seg ballen og kjører hjem i sin skuddsikre bil. Og alle var enige om at det hadde vært en stor dag for fotballen, en stor dag for byen, men først og fremst en søndag.
Med oss på denne kassetten med Norgesmesteren i pågåenhet. Ja, og jeg ganske sikker på at du nå vil spørre meg hvem som egentlig holder til på Køyta senter. Hvem holder til på Køyta senter? Køyta byggmarked, Køyta farvehandel, Straja Movalpa, kjøkken, Fjermros VVS, Knut Ekberg, fliser, klinker og eikemøbler, og Jernia forhandleren. Og da er jeg sikker på at du vil spørre meg om hva som er så fantastisk ved Køyta senter. Hva er så fantastisk med Køyta senter? Hva som er så fantastisk? Selvfølgelig at du finner alt på ett sted. Og tar jeg ikke feil, så spør nok du meg hvem som har mest glede av Køyta senter. Hvem har mest glede av Køyta senter? Alle har glede av Køyta senter, men først og fremst de som skal bygge eller pusse opp, og helt på slutten er nok du ganske nysgjerrig på hvor Køyta senter egentlig holder til. Hvor ligger Køyta senter? Det var et veldig dumt spørsmål. Alle vet hvor Køyta senter holder til. Uansett hvor hen på jorden, hvor jeg setter ned min fot, har jeg alltid gasspedalen, jeg kan sette den imot. Mine røde bremselykter blunker Norge et av jøss. Hvis jeg slipper opp for veier, får jeg gjøre som jeg pleier. Jeg kan bare dra til kjøss. Om jeg sitter bak et dashboard eller våker ved et ror, under syd av snattens stjerner, mine tanker går mot nord. Hva er palmer mot en furu, kokosnøtter mot potet, senorita hennes barmer mot det eneste som varmer. Ja, det vakreste jeg vet, det er mor sin arme som lyser mot meg. De var hvite armene som mors holder deg, og de trøstet meg hver gang jeg var ulykkelig. Selv om mors armer ikke hadde rosiner i. Jeg kan huske barndomshjemmet og min mor som dro oss opp, som hun sondret ut sin omsorg fra der bor i sin kropp. Selv om i den lille stuen det var ofte knapt med mat, far kom hjem, var full og sjanglet kjærlighet vi aldri manglet, for mors armer sto parat. Det er mors sin armer som lyser mot meg, som to stjerner der oppe over livets motorvei. Ja, mors armer formaner meg. Min sønn, ikke glem. Ta til høyre ved din alder for å finne veien hjem. Du mor, du mor, du hadde så godt et hjerte. Du var nesten for stort for blusen. Jeg kan ennå høre det banke, eller har jeg et flatt dekk? Dine armer, de var sterke som en bjørn vær. De var varme som en sommerdag i Drangdal, og myke som, ja, som en veldig myk ting. Kjære mor, dine armer har nå sovnet inne, men det vokser så vakkert omkring graven din. Og jeg plukker en rose, og jeg lukter på den, og da kjenner jeg lukten av mors armer igjen. Og da kjenner jeg lukten av mors armer igjen. Ja, da kjenner jeg lukten av mors armer igjen. Ja, nei, nå er Olav fint igjen. Nei, da må du gi deg igjen. Stella, du, hvor hittar jeg Renés barnvogn? Det er rundt hjørnet til høyre, og du sier for meg, men jeg må jo finne på noe å gi til henne, så jeg skal dreie i bokke, da skal jeg kjøre av. I'm sorry, but could you tell me where I find Renés barnvogn? Ja, straight round the corner to the right, og så sier du bare, ja, hva skal jeg lave til, hva skal jeg gjøre for noe? Jeg snakker noe ganske, jeg vet jo ikke helt. Skål, hvor finner jeg Renés jernbanevogner? Nei, Renés, Renés barnevogner, der har jeg det. Renés barnevogner. Mandager langåpent helt til klokken 20.
kjøkken gjør som gode nordmenn flest. Kjøp norske produkter når de norske er best. Norema kjøkken lages i ekte norsk tre. De har 10-års garanti, det er vel ingen bedre enn det. Ja, de har bad og garderobe, ja, alt på ett sted. De kommer gratis hjem til deg for å ta mål, så vet du det. Ja, velg Norema kjøkken, det er den beste vri. Med Norema kjøkken får du hele 10-års garanti. Så går vi til nummer 13, som er et nylig maleri av Van Gogh. Gi bud. Ingen bud. Da går vi til nummer 14, som er 1 kilo pølser fra Ringøen. 50.000! 100.000! 150.000! 175.000! Solgt. Og vi går videre til nummer 15, som er 1 kilo hamburgere fra Ringøen. Ringøen har byens beste pølser. Ringøen har biff og koteletter. Ringøen.
er langt fra sikkert vi kan spise oss mett. Ja, fotballen i sentrum for all vår politikk. Bare starten nå til topps er allting bra. Det ryker nok et gamle hjem og kanskje nær butikk. Vi synes fotball er det viktigste i dag. Vi knytter våre lisser for fotball og for fred. Vi knytter våre lisser for fotball og for fred. Vi skal sammen vandre gresse så matter vår blir grønn. På tribuner skal vi mure hånd i hånd. Vi skal pusse straffemerken og snekre nye mål. Vi er verdens beste mennesker på hånd. Og fremtiden er åpen, men vi har en stor idé. Snart så er det nyvalg i vår by. Gi på våre plasser til Sand og Karsten J. Da blomstrer kanskje fotballen på ny. Vi knytter våre lisser for fotball og for fred. Vi knytter våre lisser. Vi er nå klare for innflyvning til Kjevik lufthavn Kristiansand i denne Touring 106,9. På høyre side har vi Radio Sør, og det er altså byens største nærradio. Ja, det er fortsatt Kaptein Olsen her. Vi tar oss en ekstra runde over bygget her. Ja, vi kan ikke slippe noen ut, men vi skal prøve å få Radio Sør inn. Alle nyheter. Et fly sirkler i dette øyeblikk umotivert over Radio Sørs lokaler. Etter det vi har grunn til å tro, er det kaptein Olsen som sitter bak. Radio Sør er der det skjer.